Hei igjen, og hjertelig velkommen til et nytt program her på Evangeliesenter TV. Det er forbønnsteamen du ser på. Og du som har sett på forbønnsteamen før, du vet at du skal få høre vitnesbyrd om hva Jesus Kristus har gjort i menneskers liv. Vi har en fantastisk frelser. Jeg må si det sånn. Han gjør tegn, under og mirakler. Han reiser mennesker opp fra støvet, gir et nytt liv. Og vi elsker å dele det. Og Steinar Hulbakk, velkommen. Du har vært med meg før. Takk skal du ha. Anne-Marit Samuelsen, velkommen. Du har ikke vært med meg før. Det vil si vi skal få høre herlig vitnesbyrd, vi skal få høre sang. Og vi skal peke på Jesus Kristus også denne sendinga, sånn at du får håp og du kan ta imot av hans kraft i ditt liv. Det er et vers i Matteus 1, vers 23, som jeg synes er ganske fint. Se, jomfruen skal bli med barn og føde en sønn, og de skal gi ham navnet Immanuel. Det betyr, med oss er Gud. Amen. Du skjønner, Gud har vitnet og sagt at Jesus Kristus, han har fortalt oss en gang for alle at Gud er med oss. Og det er det det betyr at Jesus Kristus kom. Det er at på tross av sykdom, på tross av død, på tross av synd, på tross av elendighet, så har Gud i himmelen fortalt oss mennesker at han er med oss. Han er for oss. Han er for deg. Og jeg synes det var en fin måte å begynne på å fortelle deg, du som ser på, og sykdom og elendighet, relasjoner som er brutt, vanskeligheter i livet ditt, så har Gud bestemt seg for, når han sendte Jesus, at han er for deg. Og det er tema for det vi gjør her inne på Evangeliesenteret. Det er at enda er det håp, fordi Gud er for oss. Og vi skal be i løpet av denne sendingen også. Vi skal be for sykdom. Vi skal be sånn at du som sitter og ser på skal få lov til å kunne ta imot av den gave som Jesus Kristus er. Men først, Anne-Marit, velkommen til deg. Tusen takk. Fint at du ville være med meg, og jeg må spørre deg først. Hvor lenge har du vært på Evangeliesenteret? Jeg har vært 4 måneder, litt over 4 måneder. Og da kom du langt nordfra? Ja, jeg er egentlig fra et lite sted som heter Børselv, som ligger i Porsanger, oppe i Finnmark. Men jeg har bodd i Alta hele mitt voksne liv nesten, siden 2002. Jeg kom dit når jeg var 16 år. Ja. Og livet ditt, det er du her for å fortelle litt om, fordi du hadde et møte med Jesus som ganske ung, tror jeg, men, ja. Men det livet ble ikke sånn som en alltid ønsker seg. Og så må du fortelle, fordi du fortalte litt før sending her om hvordan du opplevde et møte med Jesus. Ja. Jeg kan jo begynne med å fortelle fra jeg var ung. Jeg vokste opp i et kristent hjem. Ene barn. Og når jeg var 14 år, så ble jeg frelst. På Gardersoen på Sjanger. Faktisk, jeg var med i noe som het Kretskoret i Finnmark. Og vi reiste rundt, og i slutten av det møtet så spurte de om det var noen som ønsket forbønn. Og så var det akkurat som en kraft som bare trakk meg opp, og jeg gikk frem. Og jeg husker ikke så mye, men jeg husker at jeg ble fylt med noe helt fantastisk. Og jeg begynte å skrike og snakke om Gud og Jesus i flere uker, og at jeg ville gå på bibelskole. Og ja. Det var det jeg pratet om. Men det var så vanskelig å være kristen, alene kristen i det miljøet jeg var. Så da snudde jeg liksom ryggen til det. Da. Det ble andre ting som var viktige. Dessverre er det jo sånn. Det var sånn. Så kan jeg jo fortelle at jeg har jo... De siste årene så har jeg levd veldig med rus da, fordi det skjedde noe dramatisk i mitt liv som gjorde at jeg tydde til narkotika da. Og jeg er jo helsefagarbeider. Og jeg har prøvd å være i arbeid og sånn, og balansere de to tingene, men det har ikke gått.
Sånn at nå høsten 2016 så var jeg rimelig utslitt. Jeg hadde ødelagt livet mitt sånn. Jeg hadde måttet slutte å jobbe og bare levde for den ene tingen, ikke sant? Mm. Så jeg prøvde å ta livet mitt. Og da tok jeg 52 enheter insulin rett i magen. Og det er nok til å drepe en hest, har jeg hørt. Ja. Og når jeg kom til meg selv, så jeg meg selv stå på en stor scene foran masse folk. Og tale om Gud, og tale om hva han har gjort i mitt liv. Ja. Og så fikk jeg opp en beskjed, du er frigjort. Og fra å bruke veldig mye stoff til å finne ut at jeg skulle i behandling og reise i behandling, og det var jo veldig stort. Jeg ble frigjort. Og det står jo det at når sønn frigjorde deg, da ble du virkelig frigjort. Og det var det som skjedde. Så jeg dro til Tromsø på noe som heter Restart. Sånn offentlig behandling, og var der i 2 måneder. Men jeg hadde bestemt meg for at jeg hadde noen jeg kjente som var her på Østerbo. Så da hadde jeg bestemt at jeg ville dra hit til Østerbo og være på evangeliesenteret og følge Jesus. Altså, han hadde jo gjort noe så stort for meg som å berge livet mitt, og jeg ville leve for han da. Så da dro jeg og fikk lov å begynne på Bibel og friluft. Så nå har det gått 4 måneder på Bibel og friluftslinje. Ja, nå er det jo en liten stund siden det sluttet, men jeg gikk altså noen måneder på Bibel og friluft, og det var jo helt fantastisk. Vi har jo reist, vi var i Stryn, og vi har vært i Kramfors i Sverige, og vi har vært i Morsjøen på Sandvik Folkehøyskole, og vi har reist rundt på bare sånn dagse besøk på forskjellige menigheter rundt omkring her. Og få stå og vitne om det her, om hva jeg har opplevd, det har jo vært en berikelse for meg. Det har vært så flott å se at jeg kan berøre andre mennesker med min historie. Ja. Så du hadde bestemt deg for at livet det var ikke verdt å leve mer, det orket Nei. Du ikke. Og så sitter du altså med en 52 ganger dødelig dose nesten, ja. Du da, eller noe lignende, ja. Med insulin. Ja. Og plutselig så ser du en skrift da, eller hvordan var det? Ja, det kan jeg fortelle. Det sto med store svarte bokstaver. Du er frigjort. Fantastisk. Det sto i lufta. Ja. Du er frigjort. Ja. Jeg kan ikke forklare det på noen annen måte. Og når du kommer til deg selv, og sånn som nå, da, noen måneder etterpå, ja. Så, og rus, det går greit? Det går helt greit. Jeg har ikke hatt en eneste sprekk på 6 måneder. Mm. Steinar Rullbakk, jeg må si, jeg sitter og jeg blir rørt, og jeg får tårer i øynene. Og jeg begynte med at vi har en fantastisk Jesus. Vi har en Gud som har sagt at han er for oss. Ja. Du har jo selv et fantastisk vitnesbyrd, men dette rører vel egentlig en gammel kriger? Ja, dette er fantastisk. Og jeg har følt henne nå da, et halvt år. Og hun slo bare skoene unna meg, og det skal litt til da. Det første vitnesbyrdet hennes, når jeg vitnet om dette her, så bare kjente jeg bare takk Jesus også. Ingenting er umulig for deg. Mm. Og jeg tenker det at vi har fått stor nåde begge to da. Ja, det har vi. Som får lov til å enda leve. Ja. For du har hatt ditt, ja. Ikke sant? Og jeg har hatt mitt. Og situasjonen min var jo ganske fortvilet den også. Ja, og det skal du få lov til å fortelle litt om, Steinar, for du har med gitaren og skal synge etter hvert, men jeg har med mennesker i disse programmene som jobber med har vært ute en vinternatt, som er reist opp fra støv, ja. Som har vært helt ute og nede. Ja. Du var jo dødssyk i tillegg. Ja.
Noen har sett deg før og husker programmet, men du må gjerne ta det om igjen. Litt om historien fra ditt liv, for det, det gir håp til mange som ser det, Steinar. Ja, jeg kan jo fortelle det at i 2012 så hadde jeg vært HIV-positiv i 16 år. Jeg har ligget for døden to ganger. Alt var bare mørkt for min del. Men jeg hadde en bestemor som var Frelsesarmens soldat, så jeg har alltid hatt med meg Gud da. Så jeg ba til Gud om at han måtte bare ta meg hjem. Mm. Fordi livet mitt var så ruinert, og jeg følte så mye forkastelse av mennesker og familie og venner og det som var der ute da. Og jeg tydde jo til narkotika og tok imot metadon, gikk på det i 16 år og brukte heroin og vært kriminell og kjeltering stort sett hele livet da. Og når du blir sliten av det, pluss sykdom, så kjenner du bare at du har ikke noe mer å hente her på denne jorda, og da blir du bare hjem. Så jeg ba til Gud om at han måtte være så snill og ta meg hjem. Men så har vi med en Gud, vet du, som har litt andre planer enn det vi ber om noen ganger. Fordi han hadde en plan om at jeg skulle overleve han, vet du. Og jeg drar ned til Oslo etter at jeg fikk en beskjed fra Ullevål sykehus. Den har jeg her, den har jeg tatt vare på siden 2012. Når du er HIV-positiv, så må du ned til Ullevål sykehus hver eneste tredje måned, og så måle virusmengden i kroppen din, sånn at de vet eventuelt hvordan det står til med kroppen din. Da. Sånn at har du veldig mye virus, så vil du bli dårligere. Har du lavere virusantall, så kan du leve litt der. Og sånn levde jeg hele tiden i disse 16 årene. Og hver tredje måned ned til Ullevål. Denne måneden her, som var i den 16.7.2012, så kom jeg ned til Ullevål. Da har det vært veldig mye prøver rundt meg, og jeg tenkte det at det var fælt mye prøver det ble nå. Så da tenkte jeg selvfølgelig negativt at kanskje kreften har kommet også, da, så blir det full pakke her, så dør vi snart. Så jeg brydde meg ikke så mye om det. Men så sier legen det at det er noe vi ikke helt skjønner her. Men vi har et svar til det da, Steinar. Og dette papiret her bør jo egentlig bare ramme inn sånn. For her står det at HIV-1-RNA-viruset, det er ikke påvisbart lenger. Den finner ikke. Her snakker vi om mikrolaboratoriet på Ullevål sykehus, som er letet igjennom 3,2 milliarder celler i DNA-strukturen min. Mm. Og de finner ikke viruset. Og de er letet igjennom 22 mikroceller, som vi alle mennesker er bygd opp av. Og de finner ikke. Og da blir du litt satt ut da, vet du. Og jeg sa til legen at nei, dette er ikke mulig. Dette er ikke mulig. For jeg var ikke frelst heller, vet du. Jeg trodde på Gud, men jeg kjente ikke Jesus. Men så sier han legen at du får stole på at vi kan jobben vår. Da, sånn. Og så tenkte jeg, ja, de kan jo det. De har jo undersøkt så mye. Så sitter jeg på bussen på vei ned til Oslo. Og tenker det at jeg kjenner en liten sånn spire av glede på mange, mange, mange år da. Er det mulig liksom? Og når du kjenner på en spire av glede når du er rusmisbruker, så er den gleden også å ruse seg litt mer da. For vi er ikke vant til å kjenne på glede. Så det blir litt uvant til å kjenne på den. Og så jeg drar ned til Oslo også der skal ha meg et skudd med heroin da. Og der treffer jeg ikke en narkoman. Jeg er ikke en narkoman å treffe, og jeg får meg ikke noe skudd. Ja. Men jeg ser et telt nede på plata. Et stort telt.
Så jeg går ned dit og tenker at det er sirkus i byen da. Og det var det jo for så vidt også. Det var et Jesus-sirkus, et evangelium, ja. Som var spredt ut i hele byen der. Og så fikk jeg lov til å titte inn i teltet der, og så ser jeg Erik Johansen stå der, lys levende. En broder som jeg har vært i kriminalitet og rus i sammen. Står der og skriker halleluja, Steinar. Og da skjønner jeg jo at noe har skjedd der da. Fordi når du ikke har treffet mennesker på mange, mange år, så er de enten døde eller så sitter de inne. Mm. Men du hører om de som sitter inne, men du hører ikke så mye om de som går bort. Mm. Så jeg trodde Erik var død. Og så kommer han bort og så gir han meg verdens beste klem. Mm. Og det, de klemmene jeg har fått på de årene, dem kan jeg telle på en hånd. Ja. Så får jeg meg litt mat, og så får jeg noe å drikke, og så vittner han om hva Jesus har gjort i livet hans. Og så vittner jeg om hva legene har gitt til meg. Og så sier han at det er bare Jesus. Og så tenker jeg over dette, ettersom Erik vittner om Jesus, så faller jo ordet ned i hjertet mitt da. Fordi at jeg er ikke helt fremmed med dette. Jeg har jo gått på søndagsskole, og jeg har hatt en bestemor som er frelsesarmens soldat, så da plutselig så dette poletten ned hos meg. Og så tenker jeg, selvfølgelig, det er jo sånn det er. Faderen, sønnen, Helligånd og lille meg. Ikke sånn at, og da kjente jeg bare det at jeg hadde lyst til å få det Erik hadde da. Så han tok meg med bort til kontaktkaféen til Stian Ludvigsen, og så vittnet jeg for han, og han fortalte det er bare Jesus, vet du, Steinar. Så jeg begynte å tro, vet du. Ja, selvfølgelig er det Jesus. Men hvordan kan jeg få det dere har? Jeg så jo med møkk til langt oppe til øra. Jeg går på metadon. Jeg er sliten. Jeg har ingenting. Alt jeg eier er i en bærepose, liksom. Mm. Så sa han, det skal du ikke bry deg om. Gud har en plan for det. Tenkte jeg. Og bare etter noen dager da, så fikk jeg dra opp på Brubakken evangeliesenter og kjære trappe ut av metadon og bli kjent med Jesus igjen da. Kjære Jesus. Fikk jeg gå på bibelskole et par år og. Ja. Mm. Ja. Og nå får jeg lov til å være en tjener i Guds rike og. Tenkte jeg det. Amen. Nå sitter du her og forteller om Jesus. Ikke sant? Jobber til og med ute på Østerbo her. Sjåfør er til hjelp for andre nye som kommer inn. Mm. Jeg får lov til å kjøre en uke med turer med folka da. Vi reiser jo land og strand rundt med minibuss og peker på Jesus. Han som er troens opphavsmann og fullender. Han som har reddet livet vårt, som du sier. Han som har bare gode ting for oss. Får vi være med og reise rundt og synge og peke på Jesus og be folk til frels og be for folk som er syke. Og det er mye nød i vårt land, vet du. Det er vel å understreke det du sier og det dere sier som vi begynte dette programmet med, at Gud er for oss. Mm. Og jeg tenker vi er ved et punkt i programmet hvor det sitter mange og som lengter etter mer av Jesus. Ja. Det er mennesker som lengter etter helbredelse. Det er kanskje mennesker som lengter etter å få et møte med Jesus. Og jeg tenker noen ganger så det at vi takker fra vårt hjerte. Amen. Jeg tenkte jeg skulle spørre deg, Anne-Marit, så enkelt som at du bare takker Jesus fra ditt hjerte. Og så kan du som ser på programmet, vi har jo noen telefonnumre som går på skjermen. Det er mulig å sende SMS, og det er mulig å maile inn, men vi har også mennesker som kan ta imot din telefon og be for deg. Men Jesus er til stede der du er. Den Hellige Ånd er til stede der du er. Så når Anne-Marit nå fra sitt hjerte takker Gud, så takk Gud for den situasjonen du er i uansett. På tross av sykdom, på tross av nøden, på tross av elendigheten som er i familien din, i livet ditt, så skal du nå takke Gud, den allmektige. For dette er to mennesker som har vært så langt nede, som skulle vært død i menneskelig forstand, men som Jesus har reist opp. Ja, takk og lov. Takk og lov. Og nå takker du Jesus litt fra hjertet ditt, Anne-Marit, og så er du med, du som ser på. Ja, kjære himmelske far,
Mm, ja. Vi henvender oss til deg, Herre, og vil bare takke deg. Takke deg for livet, Herre. Jesus. Takke at du er Herren over livet. Takk for at du har reddet vårt liv, Herre. Mm. Takk for det du gjør for oss hver eneste dag, Herre. Mm, mm. Takk for det. Takk for frelsen, Herre. Takk, Jesus. Takk for at du kan frelse, Herre. Mm. Du kan gå inn og forandre livet til folk, Herre. Du kan vi komme med din kjærlighet, Herre. Mm. Og vi bare takker deg, Herre, for det du kommer til å gjøre videre med mennesker. Ja. Takk for de som sitter og ser på, Herre. Takk for at vi kan få være med og berøre noe i deres hjerte, Herre. Ja. Takk for at du legger ordene i min munn, Herre. Mm. Mm. Takk og priser deg, Herre. Takk for programmet, Herre. Takk for at du har vært med og gjøre at de her menneskene kan få lage fine programmer, Herre, som sendes ut rundt omkring i landet vårt. Mm. Og vi takker deg, Herre. Takk for en ny dag, Herre. Mm. Takk for at du skal bruke denne dagen til noe bra, Herre. I Jesu Kristi navn. Takk. Amen. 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 Takk skal du ha, Anne-Marit. Det er sånn at evangeliet er egentlig enkelt fordi alt er gjort ferdig. Så derfor så vil jeg at vi skal takke. Takke for det Jesus har gjort. Takke for alt han har lagt til rette. Og vi skal ta en enkel takkebønn til. Og det er kanskje litt uvant og rart for noen av dere at jeg sier at vi skal takke nå for at han har gjort oss friske. Du som sitter og er syk og som har vondt. Men når jeg nå ber Steinar, før han skal synge en fin sang for oss, takke for at det er til veiebrakt legedom, så skal du også gjøre det du som ser på. Sammen med Steinar nå, en enkel bønn, så skal du løfte dine hender, og så skal du takke Jesus Kristus for hans verk på Golgata kors, at han har også båret dine sykdommer, og så takker du for at han har båret dine synder. Dette er et evangeliseringsprogram. Vi peker på Jesus, og så kommer den hellige ånd og gjør underne. Vær så god, Steinar. Jesus, vi bare takker og priser deg, Jesus. Takker deg, Jesus, for at du har reddet livet mitt, Jesus. Takker deg, Jesus, for at du er legenes lege, Jesus. Takk for at vi kan rette blikket vårt opp mot deg som er troens opphavsmann og fullender, Jesus. Takk for at du har for en plan for alle de der som sitter nå og ser på TV, Jesus. Vi bare ber Jesus om at de nå kan legge hånden på den plassen de har vondt, Jesus. Ja. Så inviterer vi deg, Jesus, inn i de vondtene, Jesus. Ja, Jesu navn. Takk for at du er veien, sannheten og livet, Jesus. Og takk for at der hvor to og tre er samlet, Jesus, så er du midt iblant oss, Jesus. Vi bare ber nå, Jesus, om at den som har vondt, Jesus, skal bare legge hånda si på den vonde plassen, Jesus. Så ber vi deg, Jesus, om å helbrede Jesus som bare du kan, Jesus. Ber om det. Takk for at du har all makt på himmel og på jord, Jesus. Og takk for at du virker igjennom TV også, Jesus. Ja, så sant. Takk, Jesus, for at du helbreder alle syke, Jesus. Og takk for at du også gir en berøring i hjertene, Jesus. En berøring av deg, Jesus. At de får møte deg, Jesus, som er kongenes konge, Jesus. Takker og priser deg, Jesus, for at vi kan løfte blikket vårt opp til deg, som er troens opphavsmann og fullender, Jesus. Takk for at vi kan se bort ifra all sykdom og alt det som er menneskelig, Jesus, og bare se rett opp, Jesus, og henvende oss til deg, Jesus. Takk, Jesus, for at du besøker hvert enkelt hjerte nå, Jesus. Takk for at vi kan invitere deg inn, Jesus. Takk for at du gjør det verket du skal gjøre, Jesus, som bare du kan, Jesus. Takk for at vi kan stole på deg gjennom alt, Jesus. I Jesu Kristi navn. Amen. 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 Nå skal Steinar få synge en sang for å ære Herren, og så har du et ord fra Bibelen etterpå. Ja.
Det er ganske fantastisk å ha med seg en som var en, ja, hva sier vi, Steinar? Vi har hatt med kjeltringer og banditter som har vært det før, og nå er du en herrens cowboy. Jeg vet ikke det, men jeg vet i alle fall det at jeg er frelst av bare nåde. Og at jeg har fått nåde til å lære meg å spille litt gitar og prise Gud. Og jeg har en sang som heter Why Me, Lord? Fordi det handler litt om det for meg, for at mange ganger så må jeg spørre Jesus da. Hvorfor meg liksom? Hvorfor meg? Hvorfor ble jeg valgt ut? Hvorfor ble jeg helbredet? Og det svaret han har gitt meg, da, det er jo det at det er fordi du skal følge meg og peke på meg, sånn at andre får tro og håp om at det kan skje det jo. Men alt handler om å legge seg selv ned, dø litt i seg selv, og ta imot Jesus som var frelser og Herre. For han er alt mulig. Så får vi være bare noen korte vitnesbyrd. Herlig. Så. Yeah, why me, Lord? What did I ever done to deserve even one of your pleasures I know? Yeah, tell me, Lord, what did I ever done to deserve even one of your pleasure I know? Lord, help me, Jesus, I wasted it so. Help me, Jesus, I know what I am. Now that I know that I needed you so, help me, Jesus, my soul in your hand. Yeah, tell me, Lord, if you think there's a way I can try to repay all I'm taking from you. Well, maybe, Lord, I can show someone else what I've been through myself on my way back to you. Lord, help me, I wasted it so. Help me, Jesus, I know what I am. Now that I know that I needed you so, help me, Jesus, my soul in your hand. Yeah, Jesus, my soul in your hand. Ja, takk. Herlig. Takk skal du ha. Fantastisk fint å høre på deg. Du har med deg Bibelen. Jeg har med meg Bibelen. Det er sverdet mitt, faktisk. Åh, er det det? Ja, jeg kaller det sverdet mitt for at Guds ord, det kløyver sjel og marg. Ja. Og du blir slipt, og du blir satt i stand. Dette er legedom
rett fra Gud, Guds ord. Så det er godt å lese Bibelen, og det er godt å finne ord i Bibelen som passer til din livssituasjon hele tiden da. Så finner du trøstens ord og oppmuntring og styrke og glede. Og det er maten min, vet du. Åndelig maten min. Så vi lever ikke bare av brød og kjøtt alene, liksom. Vi må ha litt åndelig fôr her. I Matteus evangeliet 25, så står det noen fantastiske ord. Matteus evangeliet nummer 25-40. Så leser vi i 40. Og kongen skal svare og si til dem. Sannelig, sannelig, sier jeg dere. Alt dere gjorde mot en av mine minste brødre eller søstre, det gjorde dere mot meg, sier Jesus. Og da tenker jeg sånn at ja, vi skal være litt forsiktige. Vi skal trå litt forsiktig, for det er mange mennesker som har mange sår. Og mennesker i seg selv så bor ikke så mye godt, det vet jeg fra før. Og i meg selv så bor ikke så mye godt i meg heller. Og bare ett feil ord ut av min munn, tunga, er det farligste lemmet. Ett ord til ett menneske som bærer på noe som jeg ikke kan se, kan være nok til å knuse det mennesket, det ordet. Og det ordet får jeg aldri fanget inn igjen. Og da har jeg gjort noe mot det minste av det minste, kjenner jeg. Da har jeg vært uvis, da har jeg vært uforstandig. Og om jeg kjenner at jeg gjør det, når jeg kjenner det, så må jeg være veldig rask til å gå til den personen og be om tilgivelse. Det er den eneste måten jeg kan prøve å fange det inn igjen. For det ordet vil gå med deg så lenge at det kan ødelegge deg. Men jeg tenker også den minste av de minste, hvem er det? Jo, jeg er også den minste av de minste. Jeg er også litt sårbar. Jeg er også en som trenger Jesus. Jeg trenger hjelp hele tiden. Og derfor så finner jeg trøst i ordet. Og så finner jeg trøst i å kunne be. Be. Og så finner jeg trøst i å kunne gå til en bror eller en søster og be sammen. Så det er så mye vi kan gjøre når vi føler vi er en av de minste da. Men når vi er så minst, vet du, så bærer Jesus oss igjennom. Og når vi er sterke, så får vi lov til å gå hva han sier. Det er flott, vet du. Fantastisk. Så sånn Gud har vi. Fine vers, Steinar. Fint å bli minnet på. Det kan jo være at noen sitter og ser, får jo mye meldinger inn om brutte relasjoner, mennesker som er såret, som er blitt ensomme. Både det å tilgi, og det å kanskje ta en telefon og si unnskyld, eller tilgi noen, er viktig. Tilbake til deg, takk skal du ha, Steinar. Fin sang og musikk også. Tilbake til deg litt, Anne-Marit. Steinar, han kalte Bibelen et sverd, og det er mat og litt forskjellig. Du har bestemt deg for å gå på bibelskole, har du ikke det? Ja, det har jeg. Jeg har bestemt meg for å gå på bibelskolen på Varna. Ja. Og jeg har fått plass. Ja. Og jeg gleder meg veldig. For jeg kan fortelle en historie. Jeg er ikke noe særlig flink til å lese. Har aldri vært. Bare lest det. Jeg har måttet lese. Ja. Men så var vi på Sandvik Folkehøyskole. Og da ble vi delt inn i sånn bibelstudiegruppe. Så havnet jeg på gruppe med to som har gått bibelskole. Og de inspirerte meg så mye. Altså, jeg fikk så lyst til å lære mer. Altså, jeg har min tro, min barnslige tro, som jeg vil kalle det. Men jeg ønsker å lære mer om Bibelen og kunne referere til et
et sted i Bibelen, og det ønsker jeg, sånn at jeg, jeg skal gå bibelskole. Kommer helt sikkert til å høre mer fra den unge jenta, Steinar. Og for deg som har kommet inn i programmet, kanskje ikke fikk se begynnelsen, så har Anne-Marit fortalt om faktisk å overleve. Hvor mye var det? 52 enheter insulin. Nok til å ta livet av en hest. Ja. Men her lever du. Har du lurt på det samme som Steinar noen ganger? Hvorfor skulle du overleve, liksom? Ja, men litt, kanskje. Altså, det er jo helt fantastisk at jeg overlevde, men jeg fikk jo det synet mitt. Ja. Så jeg vet jo hvorfor jeg overlevde. Mm. Mm. Jeg overlevde fordi jeg skal stå blant annet på en scene og tale om Gud. Ja. Og tale om hva Gud har gjort i mitt liv. Derfor overlevde jeg. Jeg har den misjonen i livet. Jeg skal løfte opp min historie, bruke mine dårlige egenskaper til å kanskje hjelpe andre. Fordi etter å ha gått bibelskole, så ønsker jeg å gå medarbeiderlinja, og da kan jeg begynne å jobbe i evangeliesenteret. Ja. Du har noen klare mål allerede. Ja da. Og allerede nå så har du jo egentlig en plattform hvor du prater til tusener av mennesker allerede, ja, om Gud her du sitter i dag. Ja, det er ganske vilt å tenke på. Ja, det er det. For dette som skjedde med deg var i 2016, så det er ikke så lenge siden. Nei. Gud har ikke brukt så lang tid på å gi deg en plattform til å snakke til tusener. Nei. Hva sier familien din til det her? Familien min er veldig stolt ut av meg. Ja. Foreldrene mine, altså, tenker jeg på. Ja. De er veldig, veldig stolte ut av meg. De er jo kristen. De sitter jo klistret foran evangeliet sin TV stadig. Og jeg prater jo med dem i telefon, og da sitter de gjerne og ser på Visjon Norge. Så du har hatt noen som har bedt for deg? Ja, jeg er absolutt et bønnebarn. Hva tror du det har betydd? Jeg tror det har betydd veldig mye. Kanskje det er grunnen til at jeg overlevde. At mamma og pappa sine bønner har virket på den måten. Jeg tror jeg skal bruke den oppfordringen, jeg kjenner det, for å si det til de som ser på. Fordi det er veldig, veldig mange som tar kontakt med oss. Og det er jo det samme med deg, Steinar, at noen har bedt, sånn at det, selv om det går nedover, ja, så går det gjennom til slutt. Ja. Jeg har hatt bestemor og en tante. Tante Solfrid har bedt for meg i alle år. Vet du. Nå har hun fått bønnesvaret sitt. Og var og besøkte hun i går, og da skulle hun på OKS i Oslo. Og herlig frelst, vet du. Ja. Fantastisk. Ja. Og du som ser på, se på de resultatene hva bønn gir. Altså. Mm. Jeg skulle unna mange av dere å sitte her i studio sammen med meg, for jeg ser inn i fire øyne her nå, som stråler av noe som denne verden ikke kan gi, nemlig Jesus Kristus. Denne verden kan ikke gi en sånn glede og en sånn strålende glans i øynene. Og jeg må si, du som ber, hold ut. Fortsett å be, ikke gi opp. Det kan se så mørkt ut, det kan gå så nedover bakke. Men ikke gi opp. Fatt mot og ta til deg den oppmuntringen det er å få lov til å møte sånn som Anne-Marit og Steinar her. Ja. Det minner meg også på at vi i sommer, vi har jo fantastisk landstevne her ute. I de dagene før landstevne, fra 20. til 23. Nå er ikke dette noen reklameinnslag, men da skal vi også ha en samling her ute, hvor vi skal vitne, vi skal be, vi skal ha lovsang, og vi skal være med og inspirere også alle de som har bønnebarn til å fortsette å be. Og jeg tror det er viktig at vi hjelper hverandre, holder hverandre oppe, og inspirerer hverandre, fordi det nytter. Det hjelper, og noen ganger så kan det se så mørkt ut, men det bryter gjennom til slutt. Det bryter gjennom til slutt. Halleluja. Ja, det skulle unna dere ha fått være her nede og oppleve litt av det vi opplever. Men til sommeren så har du muligheten. Bønn- og lovsangskonferanse fra 20. til 23. Og så kommer landstevnet vårt. Så det er mye du kan få lov til å komme ned her, møte disse herlige menneskene og være med og bli inspirert. Vi skal i denne delen av programmet nå
be litt for de forskjellige områdene. Jeg skal bare kort lese litt av de områdene som kommer inn, som mennesker sliter med. Det er mye angst og depresjon. Ja. Det er søvnproblemer. Det er mye uro. Noen som har hodesmerter. Tungsinn. Det er mye former for allergier. Betennelser. Rygger som er ødelagt. Øresus. Det er mye ensomhet. ME er det veldig mange som sliter med, og som ligger, og som ikke kommer opp av senga. Det er forskjellige former for kreft. Ja. Her var også rygg, ja. Og det er fra hele landet. Det er fra nord, sør, øst og vestlandet. Det er i grunn fra hele landet. Alle mulige typer sykdommer. Og vi skal ta noen minutter nå, og så skal du som er syk, du som har sendt inn, eller du som sitter og ser, og som ikke har kommet gjennom på telefon, men som har noe du vil at vi skal løfte opp sammen med deg, så skal vi knytte oss sammen nå. Vi hadde et stevne nå på Beito, da var det flere som kom bort til meg og sa, Aril, vi er med og be under hver sending. Og noen går bort til TV-en og legger hånda på TV-en og ber sammen også. Jeg vet at det er hundrevis av mennesker som nå ber, og ber sammen om at Guds ånd skal falle i noen hjem og røre ved noen mennesker. Og vi gjør det dypeste alvor, og tro på at Jesus Kristus vil røre ved noen. Så legger vi disse bønnevnene her sånn, mens vi skal be en bønn, alle tre. Kan ikke du be en bønn først, Anne-Marit? For disse, da bare legger vi vår hånd på det, og så ber du en bønn, Anne-Marit, om at Jesus skal røre ved disse menneskene. Ja, kjære Jesus, kjære himmelske Far, vi henvender oss til deg, Herre, og bare ber om at du ser hver enkelt ut av de her bønnene. Du ser hvert enkelt menneske som har de her plagene, Herre. Må du bare gå inn og røre ved dem, i Jesu Kristi navn. Amen. I Jesu navn. En kort bønn fra deg også, Steinar. Ja, himmelske Far, vi takker og priser deg, Jesus. Takk for at du ser alle disse bønneemnene, Jesus. Takk for at du studerer de nøye, Jesus, og går på besøk der hvor det er sykdom, Jesus. Takk for at du er en helbreden og en trøstens Gud, Jesus. Takk for at du har all makt på himmel og på jord, Jesus, til å gjøre noe med disse sykdommene, Jesus. Så vi befaler bare at alle disse sykdommene må bare forsvinne i Jesu Kristi navn. Amen. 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 Ja, Herre, jeg knytter meg sammen med mine søsken her nå. I bønn om at du skal komme til alle de som har sendt inn, alle som sitter og ser, alle som løfter sitt hjerte til deg, sine hender, legger det på et sykt sted. Du skal røre nå, i denne stund. Kom, Hellige Ånd. Kom, du Jesus Kristus. Du som har all makt i himmel og på jord. Kom med ditt frelsesverk som du har gjort klart. Alt på Golgata kors. Vi løfter opp navnet Jesus i dag. Halleluja. Over vårt land, over vår nasjon, over alle de som ser på. Ja. Og kom, du Herre, og rør ved mennesker i denne stund. Helbred. Sett i frihet i Jesu navn. I Jesu navn. Amen. Amen. Mot slutten skal jeg spørre deg, Steinar, om å synge en sang for oss. Ja. Og så kan du som ser på, når vi hører mot slutten denne sangen nå, så kan du sitte og ta imot av Guds kraft i livet ditt, i stua der du sitter. Legg hånda di på en bibel eller på et sykt sted, og så sitter du, og så priser du Herren, og så sier jeg takk til Anne-Marit Samuelsen for at du var med meg. Veldig herlig, sammen med deg, Steinar Hullbakk. Og så får vi en fin sang, og takk for at du har fulgt med på Evangeliet Senter TV. Jesus, la meg knele ned ved foten av ditt kors, der du for all min skyld uskyldig le. Drept som en forbryter møtt av latter og forakt. I mennesker du ville gi din fred. Du tok all den straff jeg skulle ha.
kjærlighet i ditt liv du får meg gav. Ved ditt offer bygde du en bro fra Gud til meg. Jeg takker deg for denne frelsens vei. Jesus, la meg følge dine fotspor her på jorden og spre litt fred og glede på min vei. La mitt liv bli ledet av den ånd som i meg bor, så jeg kan være veiviser for deg. Fjern min stolthet, vis meg andres nød, og minn meg om din kjærlighet og død. La meg følge ditt eksempel, lær du meg å be, og la meg stråle av din kjærlighet. Jesus, la meg se din seier over syndens makt, og vite at på meg du seiret har. La mitt liv bli ledet av den ånd som i meg bor, så intet denne seier fra meg tar. Livet mitt er rikt når du er med, og enda bedre blir min evighet. Da skal jeg med deg få være hos vår Fader kjær, som lyser så kjærlighetens fyll deg. Ja, takk Jesus.